Av Røros oppå Slegghaugene, og det er blåtime helt på slutten av blåtimen, og i dag så skal det handle om takknemlighet. For det er ingen, det er ingenting som har transformert eller påvirket livet mitt på en kraftigere måte enn det å praktisere takknemlighet. Og det er spesielt å stå akkurat her oppe, fordi for bare 100 år siden så var det et kjempehardt liv som ble levd i den byen bak oss her. Og jeg tenker på takknemlighet overfor at vi har varme klær. Takknemlighet overfor at lufta er rein, at lufta er klar. Det var tungt av svovel her. I det hele tatt, takknemlighet. Og det å vite at takknemlighet virker, det er en fin ting, men å praktisere den. På dårlige dager, finn hva som helst. Tenk, og jeg er glad for at kaffen snart er ferdig. Jeg tenker på ordentlig dårlige dager. Åh, så bra at hundene mine har fast avføring. Altså, vi er på det nivået. For det å bytte ut de der grubletankene med bare takknemlighetstanker, det er, viser også forskningen, det mest transformerende vi kan gjøre med livet vårt. Så i dag handler det om takknemlighet. Og jeg er veldig, veldig takknemlig for at dere har lyst til å være med og lage denne kalenderen. Det er noe av det morsomste jeg har gjort. Tusen takk. Da-di-da! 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 Og så ses vi i morgen.